har da turtalsregulering. Den regulerer turtall. Den har i oppgave å holde konstant turtall uansett belastning. I industrien så bruker den her til å produsere strøm. Nå skal vi forklare litt om hvordan den her virker og litt om den forskjellige tagsen på anlegget. Ja, nå skal vi starte med SE. SE, det her det står for hastighetselement. Hastighetselementet, det reagerer med på selve laska som snurrer via motoren. Hastighetselementet, den lager pulser som blir sendt til SIT. SIT, det står for hastighetsindikerende transmitter, og den transmitter liksom pulsene som kommer inn. Den også indikerer turtallet som går videre til SI som for hastighetsindikator. Og den indikerer prosessverdien. Videre går det da til regulatoren, som jeg har plassert her. Den er tagget med SIC, som står for hastighetsindikerende regulator. Og den regulerer mellom forskjellige PI og D-verdier og Z-verdier. Videre går det da til en indikator, som er her. Den er tagget SVI, som står for hastighetspådragsindikator. Og den indikerer forskjellige målverdier. Videre går det da til en omformer, som er plassert inni skapet, som er tagget SY. Som står for hastighetsomformer. Den gjør om fra 24 mA til spenning 230 volt. Det er den som gir spenning til motoren. Motoren er plassert her, og den er tagget SV, som står for hastighetspådrag. Og den begynner da å rotere på båndet som er koblet på speedelementet. Nå skal jeg forklare litt hva PI og D er. P står for proporsjonal. I, det står for integrasjon. Og D står for derivasjon. Først starter vi med P. P, det mottar et avvik og bruker pådraget til å jevne det ut. P gjør alltid det han får beskjed om, men P alene vil alltid bruke veldig lang tid på å komme seg opp i settpunkt. Her ser du typisk P-kurven. Så går vi over til I. I fjerner resten av avviket og det stiger til det har plassert settpunkt. Her ser du en typisk dominerende I-kurv. Du ser at den sliter med å holde seg på settpunkt, men det er en typisk I. Så går jeg over til D. Du ser hvor raske endringer til avviket det er. Den vil da prøve å dempe disse raske endringene i avviket. Her ser du en typisk D-kurv. Du kan se at D gir små hopp i prosessen helt til å ha nådd satt.